En riktig god morgen og velkommen tilbake til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen mandag den 30. september. Mitt navn er Benedikte Storm Bamvik, her sammen med aksjekommentator Karl Johan Molnes, direkte fra Smestaddammen i Oslo. Senere i sendingen får vi også besøk av administrerende direktør i Tomra, Tove Andersen, der vi blant annet skal gå gjennom kapitalmarkedsdagen og utsiktene fremover. Men først en liten oppsummering av nyhetsbildet gjennom helgen. Hovedindeksen på Oslo Børs steg 0,9% fredag, der de kriserammede Vow meldte at de hadde fått på plass en brofinansiering med DNB på 125 millioner kroner, og er nå ute etter å hente opp til 250 millioner i frisk kapital. Et konsortium bestående av blant annet Kristen Sveås, Arne Blystad, Eirik Must, Øystein Streisbetalen og Arne Fredli vil skyte inn penger, og aksjen steg 7,8% før helgen. Ellers falt Nordic Semiconductor videre til en kurs på 105 kroner og 90 øre, der konsernsjefen Vegard Vollan meldte fredag at vekstkommentarene for 2025 ble gjort for å ikke villede markedet. Når det gjelder dagens handel, venter Nordnet-analytiker Roger Berntsen at hovedindeksen vil starte handelsdagen opp 0,2%. På fredag var det blandet på Wall Street, der investorene mottok oppmuntrende inflasjonstall som kan gi den amerikanske sentralbanken større grunn til å kutte rentene videre. PCE-indeksen, som er Feds foretrukne tall for å vurdere inflasjonsnivået, økte med 0,1%, som var ventet. Sett over et år har PCE økt med 2,2%, noe som er under 2,3%, som tidligere ventet. Samtidig falt butikkjempen Costco Wholesale 1,75% etter at selskapet leverte svakere tall for regnskapsmessig fjerde kvartal enn analytikerne hadde ventet på forhånd, mens Novo Nordisk, som er notert i både København og i New York, falt 4,59% på Wall Street etter at JP Morgan nedjusterte forventningene for tredje kvartal. Fredag kveld ble det kjent at presidentkandidaten Donald Trump sa at han ville saksøke Google dersom han vinner presidentvalget. Han begrunner det med at søketjenesten bare viser dårlige saker om han. Samtidig har Volkswagen redusert sin prognose for driftsmargin på salg til 5,6%, ned fra 7% i juli. Dette følger delvis av kostnader knyttet til stengingen av en Audi-fabrikk i Belgia. Mercedes og BMW har også advart om reduserte inntekter. De sliter med lavere salg i Kina som et resultat av et dårlig eiendomsmarked kombinert med økt konkurranse i elbilmarkedet. Det er store utslag hos de største børsene i Asia og Stillehavsregionen mandag morgen. I Kina er Shanghai Composite opp voldsomme 5,7%, mens i Hang Seng i Hongkong styrkes 3,34%. Ifølge CNBC er det i hovedsak eiendomssektoren og forbrukeraksjer som løfter børsene. Jeg tenker med det, Karl Johan, så kan vi egentlig bare hoppe rett på det som skjer i Kina og Japan nå. Ja, tar det enkleste først. Japan så er det en ny statsminister på vei inn, og det er børsen er hjemme 5% fordi at han kommer med en ny politikk. Det er nytt valg i slutten av oktober på parlamentet, men nå er vi ferdig med å få det som George Friedman skrev i sin bok «Verden neste 100 år», det er at Japan begynner å ruste opp, og allerede nå så er de på vei til å stå for 10% av verdens forsvarsforbruk oppifra 2%, og det er også snakk om å endre grunn loven, og de har snakket om å skape et NATO for Asia, så vesentlig økning i militærforbruk, og det er jo ikke produktiv bruk av kapital, og man frykter å økte skatter og den type ting, da. Derfor går børsen ned. Da. Kina så er jo det stimulans av aksjemarkedet, men de fleste partene av folk i Kina sparer jo i hus og bolig, så altså det får ikke noen sånn voldsom effekt på folket, men det er klart de som er i aksjer, og det har jo vært en fantastisk uke, 20% opp, men Kina er jo et land som ikke tillater fri flyt av kapital, og de prøver jo å eksportere seg ut av problemer, og da møter man jo motstand, produserer jo noen for mye biler i forhold til hva som landet selv etterspør, og det blir jo møtt av toller da, som vi skal snakke litt om senere, konsekvenser med 45% toll som er foreslått for EU da, på torsdag, det skal stemme om det. Det er mulig det at det ikke blir for alle landene. Tyskland er jo ikke interessert i dette her, for de er jo ikke så trua av små kinesiske biler, men andre europeiske land er jo det da, for de vil jo redusere deres eksportmuligheter hvis man begynner med alt for mye tollbarriere på biler. Men også, som vi snakket om apropos bil, Stellantis, vi snakket jo innledningsvis der om at Volkswagen har kuttet utsiktene.
Det samme har jo BMW og Mercedes. Ja, og i dag kom Stellantis med en skikkelig stygg resultatvarsel, der de fører guider da, for positiv kontantstrøm for i år, så blir det negativ 5-10 milliarder euro. Og driftsmarginen da, den halveres. Før så var det snakk om double digit, og driftsmarginen for i hele året ned til 5,5-7%. Og dette er bilmerker som Peugeot, Citroën, Opel, Vauxhall, Fiat, Chrysler og Alfa Romeo. Så disse bilmerkene her trenger jo importvern mot kinesisk konkurranse. Det er jo sikkert det som er problemet, og det vil være veldig velkommen for de av 45% toll for kinesiske biler, for det er direkte konkurranse. Frankrike er ikke noe høyfartland. Du skal ikke kjøre lenger rundt i Frankrike, og før du kommer hjem igjen så hagler det med fartsbøter, for det er ikke noe high speed country, og der er masse sånne der fotobokser som driver og sender brev til deg etter å komme hjem fra ferie. Det er ikke noe hyggelig. Så, men da blir det mye småbiler, litt dårlige lykter og sånn. De er ikke vant til kaldt vær, så når du kjøper Peugeot i Norge da, så må du drive og skifte lykter hele tiden. Så det er franske biler for franskmenn, og det er veldig lett å konkurrere med for kinesere. Men er det kun konkurranse fra Kina som er med på å ta et lite innhugg i utsiktene for de europeiske bilmerkene nå, eller er det fortsatt andre kostnader som er knyttet til disse problemene? Det er jo svakhet i økonomien da. Det er en kombinasjon. Høyere renter og høyere energipriser. Mm. Og da kommer kineserne med uvelkommen konkurranse da, når de begynner. Dette har USA opplevd før, at du kommer med biler som har kostet ikke mer enn et kjøleskap, da, 5-10 000 dollar, og det er subsidier og kjøleskap, og det er klart det er uvelkomment når du produserer biler til helt andre kostnader i Europa. Skal vi bevege oss litt til USA, for her er det jo at i morgen trapper det opp til ganske stor streik langs kysten i USA. Det virker som at det er 85 000 havnearbeidere som kan gå ut fra streik fra morgendagen. Ja, longshoremen, der ligger en del videoer ute, de mener alvor med dette, så det blir streik fra i morgen. Og Joe Biden har sagt at han ikke kommer til å gripe inn. Og inflasjon kommer jo i tre bølger, det er varer, og så er det tjenester, og så er det lønninger. Og nå har vi kanskje allerede kommet til lønninger, og de sier at de aller, aller rikeste, de 0,1% i verden, har blitt veldig rike, og nå skal vi ha vår andel av kaka, og minne om at streiken i LA tok et helt år før den ble avviklet, så dette vil da ramme alt fra Maine i nord helt til Texas. Og når du da ser på hvilke problemer det er med orkaner og sånn, så vil det ramme all eksport og import av varer mellom Midtøsten og Europa til østkysten og helt ned til Texas. Så det er en alvorlig sak, så jeg tror ikke det at det kommer til å vare et helt år, men at det kommer til å vare en stund, det kan det gjøre, og det vil jo ødelegge all statistikk frem mot valget om 5 uker, og det vil resultere i at de får økte lønninger, og det vil resultere i at det blir høyere inflasjon. Så inflasjonen da, som nå er ned på 2%, det er allerede projisert til å stige til 3% i andre kvartal, bare på grunn av dollarsvekkelsen, og dette vil jo skape ytterligere inflasjonspress da. Og vi vet jo det at blir det nedgangskonjunktur etter dette her, så er jo det typisk da at da kan enda vi gå til 9% inflasjon igjen. Altså, så man må liksom tenke, nå må man tenke fleksibelt her, fordi at det er så mange som har falt etter i USA. USA er et veldig kapitalistisk land, og det betyr jo også at de arbeidsstyrkene har blitt skvisa, og nå vil de ha sin andel, og dette er en alvorlig streik. Det er bare å gå og se på videoene med intervjuene av longshoremen der, at de mener alvor, der de sier hva skjer etter 1 uke med streik, hva skjer etter 2 uker, og hva skjer etter 3 uker, så det her blir smerte veldig raskt her. Mm. Hvordan kommer vi til å merke det her hjemme da? Vi kommer til å merke det i at det blir panikk hvis at folk ikke får vare. Vi får jo alltid, hvis det skjer noe i USA, så får vi høre om det. Stemmer det. Ja. Før vi går videre, skal vi basere litt på oljeprisen. Den har jo da steget med 0,4% siden midnatt, og et fat nordsjøolje handles nå for rundt $72.25. Dette kommer jo da etter en oljeprisoppgang på 1,49% fredag. Vi får også nevne da at Aker Solutions har landet en kontrakt med Equinor for å akselerere produksjonen fra Troll Vest. Kontrakten vil starte umiddelbart og er planlagt ferdigstilt innen utgangen av 2027. Det kommer frem i en børsmelding mandag morgen. Aker Solutions beskriver også kontrakten som betydelig, med en verdi anslått til mellom 500 millioner og 1,5 milliarder kroner. Vi er straks tilbake med Tove Andersen, konsernsjef i Tomra, etter dette.
Da er handelsdagen i gang, og Oslo Børs stiger med 0,7% fra start. Og med det så tar vi godt imot Tove Andersen, konsernsjef i Tomra. Velkommen til oss. Takk, god morgen. God morgen. Dere ble jo nettopp ferdig med en kapitalmarkedsdag, eller var vel i starten av september, 5. september var det den, og da kom dere jo frem med en rekke mål satt for de neste årene, da, særlig frem til 2030. Ser ut som det skal være en vekst 15% årlig, stemmer ikke det? Og så er det denne EBITDA-margin på 18% innen 2030, og ikke 2027, som det virker som at det var det som var tidligere guidet, var det ikke det? Ja, så vi lanserte jo vår strategi i 2022 med mål for 2027. Det vi gjorde nå på kapitalmarkedsdagen var å bekrefte egentlig strategien fra 2022 om å akselerere vekst i kjernen og utvikle også nye forretningsområder. Så vi har holdt på plass vekstmålet med 15% CAGR, men så har vi da utsatt EBITDA-målet fra 2027 til 2030. Og det er drevet av våres food-divisjon, hvor vi har hatt utfordringer, og hvor vi nå kjører et restruktureringsprogram, som gjør at vi kommer til å nå det målet et par år senere enn opprinnelig tenkt. Hvilke utfordringer er det snakk om? Så det som skjedde, altså våres food-divisjon, så hvor vi da har sorteringsløsninger for frukt og grønnsaker, det er noe som folk ikke vet så godt at vi holder på med, men det vi har er avanserte sorteringsløsninger for pakkhus og matvareindustrien, som tar bort ting som ikke skal være etter man har høstet, men også da grader, kaller man det, frukt og grønnsaker, for å finne ut hva slags kvalitet det er for å optimalisere produksjonen. Den divisjonen er et resultat av fire oppkjøp som vi gjorde fra 2012 til 2018. Det som skjedde for et par år siden er en blanding av ulike faktorer. Høye renter, også prising på visse frukt og grønnsaker, gjorde at etterspørselen for, eller evnen til å investere i nye pakkhus og sorteringsanlegg gikk ned, samtidig som et par frukt- og grønnsaketyper også hadde dårlige avlinger. Og dermed så vi at etterspørselen gikk ned, og da startet vi i fjor et restruktureringsprogram for da endelig å ta ut ordentlig de synergiene fra de fire oppkjøpene. Så her skal vi levere en besparelse på 30 millioner euro i slutten av i år, og at vi skal være oppe på en lønnsomhet på 10-11% EBITDA på slutten av året. Vi skal jo også se litt på de forskjellige forretningsområdene, for der er det jo litt individuelle mål under de. Men nye forretningsområder, det er vel da kanskje snakk om Tomra Horizons. Ja. Kan du ikke forklare litt mer hva dette satsingsområdet er? Ja, så i Tomra så har vi alltid vært med på å skape nye markeder. Det var jo sånn vi startet for 52 år siden. Vi oppfant den første automatiserte pantemaskinen. Vi kjøpte det sorteringsselskapet som oppfant egentlig avansert sortering av materialer. Så dette bygger på en lang tradisjon med å skape nye segmenter. Det vi ser nå er med alle muligheter som finnes innenfor sirkulær økonomi, og med den kompetansen og erfaringen vi har, så har vi muligheter til å skape også nye forretningsmuligheter utenfor de tre divisjonene vi har. Og det kaller vi da Tomra Horizon, så det er organisk forretningsutvikling. Og der har vi tre initiativer i dag. Et som går på å ta plast ut av restavfallet. Så når du sorterer plast hjemme og tror at du har puttet alt i den der lille posen med plast, så havner fortsatt 50% av plasten i restavfallet. Det er en plast som ikke har verdi i dag. Vi kan ta den ut, sortere, rense og selge den til en god verdi. Så det er det ene initiativet. Det andre initiativet er på hjembruksløsninger for takeaway packaging. Vi tror det kommer til å være en veldig interessant løsning fremover for byer. Så se på byer en lørdag morgen eller en søndag morgen, hva du ser ligger rundt omkring. Det er McDonald's bukser og glass etc. Og for å redusere både klimaavtrykk og avfallshåndteringskostnader, så tror vi gjenbruksløsninger kan være mulig. Og der bruker vi erfaringen vår fra pant til å lage byløsning, og der har vi en pilot oppe og går i Aarhus. Så hvis du drar til Aarhus i dag, så kan du kjøpe da kaffe i en gjenbrukskopp, du går og drikker den, og så har du pantemaskiner som står rundt byen. Så det er den andre fokusområdet på Horizon. Og så det tredje er på tekstiler. Så tekstiler er et av de minst sirkulære materialene i verden i dag. Mindre enn 1% av tekstiler er sirkulære. Og det er mer enn 100 000 tonn tekstiler avfall som blir produsert i året. Så her går det på å bruke våre sorteringsteknologi til å lage sirkulære løsninger innenfor det. Hvordan går det forresten med denne piloten i Aarhus?
går veldig bra. De har akkurat også hatt sånn festivaluke, så nå har vi også brukt løsninger for festivalen. Så teknisk så fungerer det veldig bra. Nå skal vi utvide. Opprinnelig så var det for kaffekopper, ølkrus etc. Og nå har vi utviklet en ny løsning, så du også da kan ha type disse hamburgerboksene og sushi tray og sånt, som vi også skal rulle ut om noen måneder. Ja, for det er jo ganske mange forskjellige typer materialer her, men det er vel kanskje lagt til rette for. Ja. Ja, for det er alt fra isopor til, til plast. Men hvordan mål har dere satt for Tomra Horizons i veien videre? Altså når skal de forskjellige underliggende områdene være på plass og i full utrulling? Ja, så for det første, hvis du ser de neste 5 årene, så kommer hovedveksten til å skje fra kjernevirksomhetene våre. Og vi er jo en veldig god posisjon i Tomra. Jeg tror mange som begynner med sånne forretningsområder og utvikling på si, er fordi at man ikke har vekst i kjerne. Men vi har store vekstmuligheter i alle kjerneområdene våre, så de neste 5 årene så kommer mesteparten av veksten til å komme derfra. Så Horizon går mer på, kan si, fra 5 til 10 år fremover, for å fortsette å skape da nye muligheter etter det. Hva tenker du, Karl-Jan? Nei, altså, det skjedde jo en endring i Tomra når du fikk inn en svensk konsernsjef. Han kom inn og sa at det dere holdt på med i California er sikkert gøy, men det kan ikke vi holde på med. Så la ned det, og så har dere fått Latour som største aksjonær. Er de aktive? Er det sånn at de spiller inn at H&M har et problem med tekstilsontering, hjelper dere? Altså, har dere blitt koblet mer opp mot svensk industri etter at dere fikk svensken bli største aksjonær, liksom? Så Latour har jo litt over 20% i Tomra, og de har styreformann i Tomra, men selvfølgelig så må vi håndtere Latour som alle andre aksjonærer. Men det Latour gjør, for det første så har de en veldig interessant portefølje av selskaper som drives veldig bra, og de er flinke til å trekke oss sammen, så de har noen nettverk innenfor finans, de har et nettverk innenfor bærekraft, de har et felles lederutviklingsprogram som vi får lov til å være med, pluss at vi da har styreformannen våres fra Latour. Og at vi kan trekke på den porteføljen de har hvis det er problemstillinger som vi tenker at det kan være interessant å få oss input fra dere. Så hva er det viktigste området de har ledet dere inn på? Hva er det største og viktigste de har ledet dere inn på? Nei, så altså, som sagt, så, Johan sitter som styreformann, og styret er et kollege selvfølgelig, som jeg rapporterer til. Så det er jo ikke sånn at Latour kan styre Tomra alene, men han er en del av vårt styre som gir meg guiding og støtte. Ok. Så vi må snakke litt om altså, kjernevirksomheten med Panta. Hvor stor er den nå? Cirka halvparten er pant. Cirka halvparten er pant, ja. Nå har du fått en konkurrent, en Vipco. Det er fattigmanns Tomra, etter som jeg forstår. Det er selskapet som har litt mindre avanserte løsninger, men alle trenger konkurrenter. Vi ser det, de forventer 60% salgsvekst i 2025 for de. Det må jo bety at dere også har veldig sterk vekst for pant, når de kan vokse så mye som dette er, med billigere løsninger. Ja, så vi har så konkurransesituasjonen på pant er egentlig ganske lik sånn som har vært i mange, mange år. Så vi har egentlig 3 konkurrenter, så Vipco er en, det er den eneste som er lista, og så har vi RVM System, som er PE-eid svensk, og så har vi et tysk selskap som heter Silaf, og de har vært der i lang, lang tid. Men vi ser selvfølgelig at det er konkurranse, og spesielt når det er nye markeder, nye pantemarkeder som kommer, så er det konkurranse, for da er det muligheten å komme inn. I eksisterende markeder så er det vanskeligere, for da er det høyere barriere for å komme seg inn, hvis man ikke allerede er i markedet. Ja, så reflekterer dette, er det Ungarn som har reflektert i estimaten her, eller er det Skottland, eller hvilke markeder som har reflektert i at det er så sterk vekst for Vipco? Jeg tenker Vipco, så må du spørre Vipco om deres guiding. Ja, men det går jo for dere også. Det kan jo enda, når de gjør det så bra, så må jo det, kan jo enda at dere gjør det bedre enn hva som ligger i estimaten her. Og hvis at de guider så spesifikt, og der er jo relativt bra vekst for dere også. Jeg regner med at all veksten ligger ikke i pant for dere i tallene. Nei, altså vi har hatt, som første, så pantvirksomheten har jo hatt god vekst. Hvis du ser de siste 3 årene, så har den vokst ca. 15% i året. I år så ser vi veksten komme mye fra Romania og Østerrike. Neste år så ser vi at veksten kommer til å komme fra Polen, og man tar jo fortsette da med Østerrike, så Polen skal gå live nå med pant fra 1. januar. Pluss at vi ser også god vekst fra eksisterende markeder. Så nå er jo vi 60 markeder globalt på pant,
Og det vi ser også at vi må komme med nye panteløsninger, nye innovasjoner på pant, at vi også kan drive god vekst i eksisterende markeder. Ja. Så må vi snakke litt om plastgjenvinning, for der har jo det vært veldig mange forskjellige løsninger. Du har Quantafuel, og du har også, i USA så har det vært snakk om å skape løsninger og legge de inn til noe dere har da, som Material Recycling Facilities da. Men nå virker det som at Agilyx og en del andre går bort ifra å legge dette inn til eksisterende anlegg. Kan du beskrive litt hva som har skjedd på plastgjenvinning som påvirker dere? Ja. Så vi har jo da så halvparten av Tomre er pant, halvparten er sorteringsløsninger, den kan du cirka dele i to. En er mat som vi snakket om, og den andre er jo da hva vi kaller recycling sorting. Så det vi selger inn der er jo sorteringsløsninger for å sortere et eller annet mixmateriale inn i ulike fraksjoner. Og plast er den største fraksjonen vi sorterer. Hvis du ser på plast, mye av plast i dag tar da resirkulering, så hva man kaller mekanisk resirkulering, ikke sant? Så er det som skjer når du, for eksempel når vi har pant her, og du leverer inn plastflasken, så blir det mekanisk resirkulert. Det du snakker om nå er jo kjemisk resirkulering, for det er visse plastfraksjoner som man ikke klarer å sortere mekanisk. Og hvis man skal nå målsetningen som er satt, for eksempel i Packaging and Packaging Waste Regulation i EU, så kan man ikke bare se på PET-flasker og PET-fraksjonen, man må se på alle plastfraksjonene, og da må man utvikle nye teknologier for kjemisk resirkulering. Det som har skjedd de siste kan si, par årene er at plastprisene har gått ned, så altså på virgin plast har gått ned, og så har da recycled plast også gått ned. Som har gjort at lønnsomheten basert på dagens priser med å investere i disse teknologiene er mye dårligere enn tidligere. Men hvis du ser på de fleste analytikere, så må man forvente med plastpriser fremover, er at det må gå opp igjen. Da. Og hvis man skal nå disse målsetningene som er satt i EU, så må det komme investeringer også på chemical recycling. Vi må se litt også på de siste kvartalstallene dere som kom, for der nevnte dere blant annet at dere ser en normalisering av markedsaktiviteten i resirkulering etter en ganske høy vekst i 2022 og 2023. Først av alt, hva er det som førte til at det var så høy vekst de to foregående årene, og så hva er det som har skjedd nå i det siste som har endret denne utviklingen? Ja, så resirkuleringsdivisjonen vår har vokst, hvis du ser, siste fire årene 19% i snitt organisk hvert år, som er ganske utfordrende med veldig bra vekst, og det har vært drevet rett og slett av et fokus på sirkulær økonomi. Ja. Så de underliggende driverne her, det er regulering, men det er også brand commitments, og det er consumer demand på at man skal ha mer resirkulert innhold. Og man ser det innenfor plast, men man ser det også innenfor metall, man ser det innenfor alle typer materialer. Og så så vi at rentene gikk opp, og da forventet vi at for det første så har du hatt en periode da, med så høy vekst, pluss at rentene gikk opp, og vi forventet at nedgangen skulle komme. Og den kom litt senere enn det vi trodde faktisk. Jeg tror vi snakket om det i 3 eller 4 kvartaler, at dette skal normalisere seg. Men det tok litt tid, så det er egentlig det vi har sett. Men det vi forventer på den divisjonen i år, er at vi kommer til å lande cirka på samme nivå som fjoråret, som er det beste vi har hatt noensinne. Så det er ikke en kollaps, men det er det at det har stabilisert seg. Så det er egentlig det er plastpriser, det er metallpriser, og det er renter. Og så må vi jo se litt på denne ekspansjonen i pant, for vi har jo nettopp snakket om at det skal jo nå ut i Polen. Den går jo live fra januar. Ja. Dere har jo også fått en avtale i Tasmania, stemmer ikke det? Ja. Sør for Australia. Ja. Hvordan er det markedet? Hvordan ser det ut? Ja, så da blir faktisk Australia blir det første kontinentet som da har pant i alle sine stater når vi ruller ut i Tasmania. I Australia så har vi en annen forretningsmodell enn det vi har her typisk i Europa, hvor vi har en joint venture partner som er et waste management selskap, og så går vi sammen og så håndterer vi hele løsningen. Så der eier vi faktisk pantemaskinene selv. Vi gjør logistikken, vi gjør hele håndteringen, og så får vi betalt på en throughput. Men hvis du ser på hvordan vi tenker fremover da, på pantevirksomheten, så er det fortsatt sånn som i Europa, at bare 1/3 av landene har pant i Europa fortsatt. Og med single-use plastic, eller engangsplastdirektivet i Europa, og det nye Packaging and Packaging Waste Regulation, så mener vi at alle landene må ha pant innen 2030.
Og hvis du ser på verdensbasis, da, så vi samler på våre spantemaskiner, så samler vi en ca. 46 milliarder bokser og plastflasker i året. Men det representerer bare 2-3% av verdens forbruk. Så det er veldig mange muligheter her fremover. Så vi ser veldig gode vekstmuligheter for pantevirksomheten. Det var jo også snakk om å skulle starte opp i Storbritannia, men var det ikke noe sånn at de utsatte litt disse målene for når de skulle starte med innføring av pant? Jo, så det som skjedde var at Skottland ønsket å gå foran. Og Skottland hadde planlagt i fjor å innføre pant, og ble egentlig stoppet av England. Det de har blitt enige om nå er at de skal gå sammen, så det er positivt, alle fire landene. Og indikasjonen nå er slutten av 2027. Mm. Vi må jo også se litt på aksjekursene. Dere har jo, Tomra-aksjen har jo skutt opp 26% så langt i år. Og det er jo noe som priser selskapet til rundt 46 milliarder kroner. Hva tenker dere om den prisingen på Tomra? Ja, så mitt fokus, det er jo å drive Tomra så godt som mulig. Mitt og teamet mitt fokus. Vi er unikt posisjonert i de segmentene vi er. Vi er ledende i alle segmenter vi opererer i. Alle segmentene våre har sterke drivere som er positivt korrelert med globale trender. Så vi ser jo veldig mye muligheter for vekst fremover. Så vårt fokus er å levere på den strategien vi har satt opp. Og hvis vi gjør det, så er jeg trygg på at Tomra blir en god investering for aksjonærene. Men jeg må spørre litt på, vi snakket litt om det på forhånd, på kvartalsvise tall. Det er veldig, veldig stort fall i tredje kvartal, ned til 220 millioner inntekter, altså opp til 380 i fjerde kvartal. Du forklarte jo godt innledningsvis hvorfor det var sånn. Kan du gjenta det du sa da? For det var så store avvik at det er veldig spesielt å ha et selskap som har sånn svingninger, når du likevel har så sterk vekst. Ja, så vi guider ikke på kvartal, men det vi gjør er det vi har sagt da på året, så har vi sagt at vi forventer at collection ender på en vekst mellom 5-10%. Og så har vi sagt at recycling-divisjonen skal bli flatt på året, og at food-divisjonen så er fokus på lønnsomhet, og da har vi sagt at vi skal ha en run rate på 10-11% EBITDA på slutten av året. Det vi også gir er conversion ratios fra ordreboken vi hadde på slutten av Q2, og hva vi forventer skal være da det som kommer i P&L-en i Q3. Og basert på det, hvis man regner da, så ser man at vi forventer et veldig sterkt kvartal for recycling sorting i Q4. Og det er rett og slett linket til ordreboka når det skal være leveranser. Ja, riktig. Da må vi dessverre sette en strek der, Tove. Tusen takk for at du kom til oss i dag, så er vi straks tilbake etter en kort pause. Før vi runder av dagens sending vil vi bare minne om dagens utgave av Finansavisen, der du blant annet kan lese om Jan Vindenes, også kjent som Kjetting-Jan, som kaster seg inn i den betente debatten om sykelønnsordningen. Han sier at dersom far jobber i privatsektor og mor jobber i kommunen, er det mor som bør bli hjemme med sykt barn. Du kan også lese om bemanningsgründer Rune Myrseth, som roper varsko om private equity. Da han solgte selskapet sitt Eterni til det danske oppkjøpsfondet Axel, reinvesterte han 12 millioner kroner av gevinsten, men nå er pengene tapt. Han anbefaler at norske gründere som lar seg smigre av utenlandske investorer, er langt mer kritiske i oppkjøpssituasjoner. Mer om dette og mye, mye mer kan du lese om på fa.no, der du også vil få siste nytt fortløpende gjennom hele dagen. Husk å få med dere økonominyhetene i ettermiddag 14.30, så får dere ha en riktig god dag videre. Takk for nå.